3. Ja. Nummer 4. Ja. Ja, ok. Jeg fikk 4 forskjellige frames, så de viser 4 forskjellige ting. Hvem sa? Ja, den sa om han der mann viser et eller annet. Is he big best? Ja, ikke sant? Også, det jo 4. Ja, det to av dem. Det to av dem? Jep. Ta dem ikke. Si meg, hvordan var det? My kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. The kingdoms of this world are become the kingdoms of our Lord and of his Christ. How did you go? King of kings, Lord. Hvordan? En og nederst. En og nederst, og tre er oppe. Er det tre er oppe? Tre er oppe. Ja, der. Åja, ok. Jeg tar de her igjen. Don't worry, it's just masturbating. Ok. Is Father David with his God now? Noe, ok, noe sier meg at det var her vi... Jeg husker noen pøsse her. Ja, jeg skal vise dere at det er ikke noen pøsse her. Å, fitte! Jeg får panikk. Går i vann! En mersekk! Nei, du vil ikke finne meg! Run, bitch! Run! Run! Til venstre! Til venstre? Der! Ja, jeg vet det. Hvorfor begynte du å springe bort hjemme? Ja, for at han hørte meg. Altså, det der var alt for enkelt. I'm sure you've figured out how it all works by now. Are you enjoying my quips? I think they are quite clever. Not that I was ever much of a conversationalist. Poetry has always been my forte. But I digress. You should press on. It will all be over soon. Also, the police are here. Maybe they can help you. Nei! Nei, the water part. Han er her til høyre, ikke sant?
Ah, fitte! Dritt! Also, aha, lever. I know what to do. Nej, inte i hjörnet. Jag har fått mig och nej, jag kunde inte...